Kapittel 24. Slik er Arons sønners avdelinger. Arons sønner var Nadab, Abihu, Eleazar og Itamar. Men Nadab og Abihu døde før sin far, og de hadde ingen sønner. Derfor var det bare Eleazar og Itamar som gjorde tjeneste som prester. Sammen med Sadok av Eleazars sønner og Akimelek av Itamars sønner delte David dem inn etter ordningen som skulle gjelde for tjenesten deres. Det ble funnet flere overhoder blant Eleazars sønner enn blant Itamars sønner, og etter disse ble de inndelt. Blant Eleazars sønner var det 16 overhoder for deres fedres hus, og blant Itamars sønner var det 8 overhoder for deres fedres hus. Slik delte de dem inn ved loddkasting, den ene gruppen etter den andre, for det var tjenestemenn for helligdommen og Guds tjenestemenn både blant Eleazars sønner og blant Itamars sønner. Skriveren Shemaja, Netanels sønn, en av levittene, skrev dem ned framfor kongen og framfor lederne, presten Sadok og Akimelek, Ebiatars sønn, og overhodene for dem som var fedrene blant prestene og levittene. Et farshus ble tatt ut for Eleazar, og et for Itamar. Det første loddet falt på Jojarib, det andre på Jedaja, det tredje på Harim, det fjerde på Seorim, det femte på Malkia, det sjette på Midjamin, det sjuende på Hakkos, det åttende på Abia, det niende på Jeshua, det tiende på Shekania, det ellevte på Eliashib, det tolvte på Jakim, det trettende på Huppa, det fjortende på Jeshebab, det femtende på Bilga, det sekstende på Immer, det syttende på Hesir, det attende på Happises, det nittende på Petakia, det tjuende på Jeheskel, det tjueførste på Jakin, det tjueandre på Gamul, det tjuetredje på Delaya, det tjuefjerde på Maasha. Dette var ordningen for tjenesten deres, når de skulle komme inn i Herrens hus etter de lovene de hadde fått ved sin far Aron, slik Herren, Israels Gud, hadde befalt ham. De andre av Levis sønner var disse. Av Amrams sønner var det Shubael. Av Shubaals sønner var det Jekdeia. For Rehabia var overhode blant Rehabias sønner Jeshia. Til Jeshirittene hørte Shelomot. Av Shelomots sønner var det Jahat. Av Hebrons sønner var Jeria overhode, Amaria den andre, Jehasiel den tredje, og Jekamam den fjerde. Av Usiels sønner var det Mika. Av Mikas sønner var det Shamir. Mikas bror var Jeshia. Av Jeshias sønner var det Zakaria. Meraris sønner var Makli og Mushi, sønner av hans sønn Jaasia. Meraris sønner ved hans sønn Jaasia var også Shoham, Sakur og Gibri. Av Makli var det Eleazar, som ikke hadde noen sønner. Av Kish var det Jerakmeel. Dessuten var Mushis sønner Makli, Eder og Jerimot. Disse var levittenes sønner etter deres fedres hus. På samme måten som deres brødre, Arons sønner, kastet også disse lodd framfor kong David, og framfor Sadok, Akimelek, og overhodene for fedrene blant prestene og levittene. Overhodene for fedrene gjorde som deres yngre brødre hadde gjort.